oljefondet er jo helt stjerne, liksom. Mic drop. Vi har dratt til teaterkaféen for å snakke med Tom Staabye om oljefondet. Så vi følte vi måtte ha hvit duk på bordet. Nå går vi. Når var det de kom på at vi skulle ha dette oljefondet? Ja, du kan si at det første innskuddet i oljefondet kom i mai 1996. Jeg tror det var mai. Det var om lag 1 milliard kroner. Men oljefondet har jo sin spede begynnelse allerede på i en stortingsmelding som kom i 74, hvor man allerede da skjønte at oljeinntektene fra norsk sokkel kunne bli så høye at vi ikke kunne bruke opp alle pengene, for da ødela vi norsk økonomi. Og det vi har gjort, det er å ta oljen opp fra havbunnen, veksle den om i penger, altså selge den, og så har vi vekslet de pengene om til verdipapirer. Så nå er jo ideen at vi skal ha 70% aksjer i porteføljen. Nå har vi rundt 62-63% aksjer i oljefondet. Så er det noen av 30% obligasjoner, altså rentepapirer, som normalt har litt lavere risiko enn aksjene. Og så har vi en god porsjon eiendom, og der får vi inntekter i form av å leie ut disse eiendommene. Så vi eier jo store eiendommer i handlegater i London, vi eier mye i New York, vi eier i Singapore, vi eier i en del andre havnebyer i USA. Og vi skal, planen da, det er at vi skal ha nå 70% aksjer i porteføljen. Det har vi nå nettopp bestemt at vi skal øke til. Og så skal vi ha 25% rentepapir, og så skal vi ha 5% eiendom. Det er liksom den langsiktige planen på hvordan disse pengene skal fordeles. I dag da, så var det ned mot 8050 milliarder kroner. Hvis du tenker sånn, så er det sånn om lag 2,5 ganger et norsk statsbudsjett. Først så sa vi jo at vi kunne bruke inntil 4% av fondet, fordi at det var et anslag på den fremtidige, altså den årlige realavkastningen av pengene. Det har vi ikke klart å skape, så dermed har vi hatt en lang debatt, og så har vi bestemt oss for at nå kan vi bare bruke 3%. Altså den nye krittstreken i handlingsregelen er 3%. Så av den kapitalen som ligger i fondet kan vi bruke inntil 3%. I det siste statsbudsjettet så var vi nesten opp der. Hva betyr det? Det betyr at i årene som kommer, så kommer ikke veksten av nye oljepenger inn i økonomien, slik vi har sett de siste særlig 10 årene at vi har drevet med, altså bare pøst nye oljepenger inn og stadig vekk økt bruken. Den veksten kan ikke fortsette fremover. Så vi må finne, skape nye produktive arbeidsplasser som gir den verdiskapningen som vi trenger. Og det er jo basically det Office X har handlet om. Dere har jo reist land og strand rundt og besøkt bedrifter. Så vi får jo håpe at mange av de dere har besøkt faktisk lykkes da. Og gir oss en mulighet til å bevare den fantastiske staten og velferdsstaten som vi har klart å skape. Uten at vi er nødt til å drenere oljefondet fullstendig og da stjele pengene fra fremtidige generasjoner. Oljefondet er jo helt stjerne, liksom. Det trenger jo ikke, no outro needed. Mic drop. Oljefondet er klasse. Og det er det? Det er det.